til en ny vege her på Delversity. Denne vegen går hjem med Beauty Girl Vega og Ine. Beauty Girls. Not that similar. Så derfor denne vegen tenkte jeg kunne gjøre Beauty Girls versus Ine. Ding! Slay! Yes! Plus 9 plus 10, 21! Ja, uansett. Og bare en liten disclaimer først. Dette er ikke for å være frekke mot Beauty Girls, eller... Liksom, dette er ikke for å hate på deg, eller være frekke overfor deg noen ting. For jeg er sånn seriøst, hva skulle YouTube gjort uten Beauty Girls? I min familie er ikke ingen som er sånn skikkelig excited for makeup and all that. Og jeg har ikke sikkert lært alt jeg kan på YouTube. Så ja, definitivt ikke noe hate mot deg. Jeg elsker Beauty Girls, jeg elsker å se på videoer av Beauty Girls, and so on. Så ja, Lego. Ready in the morning. Exciting for stuff. Oh my god. De skal få et nytt naked palett. Like. Oh my god, can't wait to buy it. Oh my god. Oh my god. Pepsi Max har lagt ut nytt innlegg på Facebook, og fiffen, like, comment. Innkjøpsvideo. Så det første jeg kjøpte, det var en Revlon Lip Butter i fargen Wild Watermelon, og oh my god, den er så fine, I love it. Ja, så det første jeg kjøpte, det var en smørbok som jeg får Nida, og den sjokoladen, den er så god, oh my god, love it. Sminke, ferdigheter. Jeg ønsker ikke å tro det hadde passet meg best. Den mørkebrune som er litt mer sånn kaldtone med et sånn hint av sånn nøttebrunt, ikke? Eller den mer lysere brune som er mer sånn der grålige brune og som på en måte klær mer sånn der med kalde farger. Hva tror du hadde passet meg best? Den mørkebrune eller den lysebrune? Så det var min kort video om Beauty Girls vs. Ine. Jeg håper dere likte denne videoen uansett om den ble litt korte. Og ikke glem igjen en thumbs up, og så snakker vi neste video. Bye!